Hallo, hjertelig velkommen til Vigga. Mitt navn er Fredrik Nordveen. Det er superhyggelig å se deg, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av Stormen-serveren. Før vi tar og starter, så ønsker jeg å si tusen hjertelig takk for den fantastiske tilbakemeldingen jeg fikk på min første episode. Altså, dere aner ikke på hvor utrolig glad jeg blir for så bra tilbakemelding. Altså, generelt, all den tilbakemeldingen dere gir med å kommentere og like videoen og hele pakka, jeg blir så glad av det. Men før vi hopper in-game, så har jeg dessverre en dårlig nyhet til dere, og det er en ting som jeg aldri ønsker å gi til dere, så er det dårlige nyheter. Rett før lansering, altså det er en så liten bit som gjenstår med Minecraft-serveren, før vi kan lansere Stormen-serveren. Rett før lansering så velger dem som har jobbet på den, å ikke jobbe på den mer og gjøre sin egen greie. Så derfor så er det jeg som sitter med absolutt alt, og jeg har ingen anelse på noe som helst, for å være helt ærlig, det er en ærlig sak. Så hvis du kan noe om Minecraft serveradministrering eller mulig koding eller kjenner noen som kan det, så ta gjerne kontakt med meg på kontakt.nordavind@gmail.com. Så da er vi endelig tilbake, folkens, og fy flate, det er så ekstremt digg å være tilbake, og det mener jeg. Nei, se der, kjenn inn med han. Ok, ikke stirr på han, Fredrik, ikke stirr på han, jeg kødder ikke. Ikke gjør det. Det eneste som er nytt er at jeg har satt opp et lite gjerde her, eller laget lite gjerde, for her skal det da bli en bitteliten farm, siden vi trenger hvete, vi trenger brød, vi trenger mat, og jeg ønsker ikke å måtte springe milevis for å finne noe skyer eller whatsoever egentlig. Så hvis du ønsker å se litt behind the scenes og komme i kontakt med meg, vær så snill og legge meg til på Snapchat. Du kan scanne koden på skjermen hvis du pauser videoen akkurat nå. Ta gjerne også og følg meg på Instagram. Jeg har et stort mål om å nå 10.000 følgere, og når det er nådd, så kommer jeg til å ha en giveaway på en Nordavind caps. Husk også å joine Discord-serveren min, så får du meldinger fra meg når jeg legger til nye videoer og andre informasjon om serveren, og så får du også muligheten til å spille med andre som også har spilt på serveren. Link finner du selvfølgelig i beskrivelsen. Og så har jeg også fjernet den lille entrancen her og laget heller en trapdoor med en liten stigende, så det gjør det i hvert fall litt annet safer hvis det kommer noen zombier eller monster eller sånn her. Oi, hører jeg en zombie her også. Det er ikke bra. Så det første vi skal ta og gjøre noe av det, og lage en sånn her, en hole, så lager jeg sånn. Vet du, hvor er den sommer der? Jeg må selvfølgelig finne den sommer der. Den er rett opp med. Den er sikkert trapped under på der hvor jeg har tatt deg igjen med grass. Jeg er sikker på det. Den er garantert under her. Skal vi se. Kom ut da, kompis. Kom ut da. Det er kanskje det her, kanskje det. Her er det ut. Der har vi den. Der er det sommer min. Yes, jeg fant den. Ok, da vet jeg at han må lyse ned her, for det er overhovedet ikke bra at han er der og står og... Men ja. Jeg visste ikke at det var muligheter heller for at han faktisk kunne stå her heller. Tydeligvis. Ja, da vet jeg det. Sånn, tette han her. Jeg har også gravd ut en liten del her som dere ser, for her er det en god del dirt som jeg ønsker å bli kvitt. Men før vi tar oss og gjør det, så kan jeg ta oss og fjerne alt av dere trærne egentlig. Men la oss ikke ta oss og ta alt det i fokus. La oss da bare og sette opp en, skal vi se, sette opp en liten kiste her, eller? Det kan vi ta oss og gjøre. Her har vi en god annen ting. Vi må også lage en liten bøtte, og så må vi sette ut veten, eller seed som jeg har. Men jeg tenker det at siden at jeg har ikke så veldig mye av seeds og vete og hele den pakka der, så det jeg kan ta oss og gjøre er å lage en bøtte, fordi jeg har nok det. Sånn. En liten bucket. Og så hvor mange seeds har jeg? Jeg har 6 stykker. Ok, kommer ikke til å lage en gigantisk farm i hvert fall. Spesielt ikke i episoden her. Og så kan vi egentlig, vi kan starte inn her da, kan vi ta oss og gjøre det. Og da var det 4, vet jeg, 4, så hvis jeg setter den her nå, så er det vel nok, tenker jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg gjør i hvert fall sånn det her. Sånn, startet i hvert fall. Eller skal vi ta fullføren helt ut? Jeg kan ta oss og gjøre det behind the scenes, kan jeg ta oss og gjøre. Du får ta oss på Instagram, eller på Snapchat, eller join i Discord min, helt chat. Så det jeg kan ta oss og starte å gjøre nå, det er å egentlig fjerne alle trærne som er her, så får vi også en god del wood ved hjelp av det. Skal vi se, fjerne det som er her, og så... Er det noe lag? Nei, ok, det er ikke noe lag. Jeg spiller på en server, skjønner du. Så da kan det være at det er litt små lag her og der, så da må jeg være veldig sikker på at det ikke lagger, for da må jeg live og så join igjen. Det er på grunn av det er Telenor... Nei, det er ikke Telenor jeg har her, tror jeg. Det er på grunn av get-dekningen min, så er den ikke helt stabil til den Minecraft-hosten. Og det er ikke så veldig artig, så den ligger litt wobbly liksom, det er liksom 50-50. Så om jeg skal begynne å fjerne i alle fall den trærne her, og så skal jeg ta også fjerne dørten etterpå som er rett under her, så får vi i alle fall en liten entrance. Så kan vi ha en liten gågate, hvor vi kan ha dyr og sånn som står der. Sånn, der. Er det noen flere, eller? Skal vi se, vi har noen tre her som vi kan ta. Men altså, det skal jo sies at jeg er ganske nysgjerrig egentlig på å se på hvor dyra mine ble av, for jeg ser jo ikke noen kua. Jeg ser jo ikke noen søva som er borte der heller. Det ser ut som de har forsvunnet. Jeg aner ikke på hvor de ble av, da. Jeg tror kanskje vi må ta late etter dem, faktisk. Skal vi se nå, hvor var vi stakk opp her? Jeg tror vi stakk opp her, faktisk, og så sovet jeg kuaen her nå. Oppe. Der, ja, nydelig.
Kua, hallo. Hvor er kuaene? Gikk de videre oppover, eller hvor gikk de? Søvvene i alle fall, de var bortover hit. De gikk den veien her. Jeg så i alle fall at de gikk den veien her. Jeg spilte litt off-cam, og så trappet jeg to kuer og en gris. For jeg så at de dro den veien her. Så da har vi nok av mat i alle fall. Der skjer noen griser. Konge. Men ingen søvva. Hvor er søvvaen? Der har vi en søv. Der har vi en ku. Ei, konge. Her fant vi alle sammen, jo. Altså, er det her et uoffisielt møte, eller som jeg ikke fikk joine? Altså, det går jo mot mørken, altså. Det går mot natt. Og det er ikke jeg som er happy for. Jeg husker på om, skal jeg virkelig spare på grisene, eller skal jeg ikke spare på grisene? Ta gjerne og svare på episodens spørsmål i kommentarfeltet. Hva slags dyr synes jeg bør ha? Altså, jeg tenker at jeg bør ha søvva og kua. For kuaene, de kan gi meg lær, de kan gi meg mat. Og søvvaen kan gi meg mat, de kan gi meg ull. Men grisene kan liksom ikke gi meg noe spesielt, så det er liksom sånn, jeg ser ikke brunt på hvorfor eller jeg skal ha dem. Altså, jeg tenker sånn, hvis man får ull og hvis man får mat, så tenker jeg at det er jo en big win. Og får jeg lær og mat, så er det egentlig jackpot, for å si. Nei, datteren min er her nå. Æsj, det er jo ikke artig. Vi springer tilbake, og så hopper vi rett ned i loppkassa og søv og venter på en ny dag. Og så tenker jeg at da er det på tide å ta alt det dørten som jeg er, så vi får starte og forme den delen her. Litt den utenfor denne veggen da. Eller gjære, eller våres fantastiske midlertidige base. For det ser ut som flertallet ønsker det at vi skal lage en base på en stor øde øy. Og det er veldig kult, det er veldig spennende. Så da har det blitt en ny dag. En ting som jeg seriøst har stor behov for nå, det er flere kister. Så da kan jeg bare ta oss og lage det mens en gang. Lage en stor dobbeltkiste her nå, så vi kan bare ta og sette rett opp med. Og så kaster jeg inn bare alt sammen. Jeg orker ikke å organisere ting akkurat nå. Det kan vi ta oss gjøre en annen gang. Litt mat, det er viktig å ha med seg. Da har vi lam, der har vi svin, eller vanlige pig egentlig. Vanlig gris. Sånn, lager vi en stone shovel, og så kjører vi på og tar vekk det andre greiene som er oppi her. Jeg tror kanskje at jeg skal ta også beile til... Jeg tror at jeg skal beile under bakken da, så finner jeg noen mineraler, for det er vanskelig viktig at vi har også. Så vet du. Alright, folkens, da starter vi bare. Å nei, nå synk spaden min på siste verset. Min spade synk på siste verset. Det er ikke bra. Vi må lage en ny igjen. Ok, vi tar bare og bailer inn med en gang. Lar alle dørene og absolutt alle stå åpent, og så hopper vi rett ned. Jeg tror jeg lager en av iron også, for jeg tror kanskje jeg trenger det faktisk. Skal se, der, og sånn, kjører vi på. For jeg tror faktisk at jeg trenger det til videre arbeid også. Vi kommer garantert til å trenge en iron selv også. Vi gjør det. Lukk igjen etter oss i alle fall. Kan være litt en høflig meg selv, Fredrik, hæ? Nå skal det litt enn fort i forrusk. Da bruker jeg en iron shovel også. Ja, nå er vi veldig, veldig snart ferdig. Veldig, veldig snart. Det er det siste som er igjen her nå. Og det kjente det går veldig, veldig fort. Jeg håper, eller faktisk, jeg håper... Ja, vet du hva jeg håper på, faktisk? Jeg håper at vi kan ødelegge denne iron shovelen som vi ikke trenger mer. For jeg ønsker ikke å ha den som er nesten ødelagt. Men jeg tror kanskje at... Herre er ikke nok, altså jeg tror vi må mine, eller ikke mine, men jeg tror vi må grave ut enda mer jord for å ødelegge igjen. Det må vi. Det har vi dessverre ikke nok. Ok, men i alle fall, nice. Vi har da laget en stor plass her nå. Utrolig, utrolig, utrolig fett. Det vil si at vi har større muligheter til å gjøre flere ting. Det som også videre utvidelse, det er å ta den derifra, og så bort hit, kanskje? Så ettersom vi har gravd ut absolutt alt den dørten som vi gravd ut nå... Oi! Hva er greia med skumle lyder av Minecraft da? Hva i alle dager, hvorfor skjønner det skumle lyder? Det er jo så ekstremt unødvendig, spør du alle for meg. Fy flate, hva i alle dager var det for noe? Men siden vi har gravd ut en god del jord nå, så tenker jeg at vi kan ta oss og starte på havna. Hvordan jeg ønsker å forme den, nå har vi også laget... Eller vi har ikke laget, nå har vi minet... Vi har hugget ned en god del trær, det er det jeg ønsker å komme til frem til. Vi har en god del oak fences også. Jeg kan ta og lage enda mer sånne. Skal vi se, sånn, der. Enda mer sticks, og så bruker jeg alle de 7 her til å... Hvordan var det vi lagde det der igjen? Var det sånn? Nei, det her er... Det her er ja, riktig, det her er oak fences der. Fence gate, og det var sånn her. Jeg må lage vanlig oak fences, det var vet du. Herlig. Og så tar jeg en stack cirka, en halv stack, og lager en sånn den.
Altså, nå må du ikke mobbe meg, altså, for mitt design her. Altså, ikke delta, folkens. Please, da. Ikke gjør det. La være, liksom. Oi, hva i alle dager det er for noe? Det er så noe som jeg ikke har vært borte for. Altså, det er jo sånn myt det spillet her, altså, til og med teksturen her er helt nytt. Men jeg tenker på hvordan havna kan være. Jeg tenker at du trenger ikke å gjøre noe avansert i hele tatt. Nå kan jeg jo ta med dørten som er, Fredrik. Herregud, altså. Kom igjen, da, kompis. Kom igjen, da. Ta med dørten som er her. Og så kan vi fylle på litt grann, ja. Så trenger ikke å akkurat være sånn det her. Altså, det her er Minecraft, kompis. Sånn, kan fylle på litt grann, da. Så da ble det plutselig enda mye mer større, og jeg liker det faktisk, jeg synes det var dritkult. Så hvis vi lager i alle fall havna våre her da, altså tenker jeg at vi trenger ikke ha den så veldig, veldig høy. Gjør, skal vi se, sånn. Kan ikke det her fungere da? For da har vi liksom sånn akkurat ut, og så setter vi bare en, skal vi gjøre sånn her folkens, skal vi gjøre sånn? Jeg setter en sånn igjen. Der, det kan være fra starten. Jeg tenker at hvis vi bare fortsetter sånn her, det trenger ikke være så veldig lang hele trenger da. Skal vi se, 1, 2, 3, og sette den opp der. Og så 1, 2, 2, 3. Ok, litt igjen lenger da. Sånn for eksempel. Kanskje dette tilsvarer dere som ser ganske kult ut. Eller hva tenker dere? Bare hoppe opp her, sette opp noen fakler her nå. Og så, sånn kanskje. Eller hvis dere har noen innspill i alle fall på hvordan jeg kan lage dere havne her en smule kulere enn dere her, for dette er veldig, veldig basic, altså det skjer dere. Så det er gjerne også å kommentere det i kommentarfeltet. Da snakker vi, vet du, da har vi en liten havn nå, rett ut til båten. Kult! Altså, det er det som er planken her, jeg. Gå planken da! Whee! Jeg tror for at jeg er seriøst lille barn, ass. Jeg er seriøst lille barn. Så vil jo si at jeg er mer eller mindre en ganske stolt over allerede på hva vi har klart å oppnå på så kort tid. Altså, jeg stortrives i alle fall her. Her har jeg satt en liten kiste og med en liten bucket og en hånd her nå. Her, vet du. Her ser dere, her begynner det å gro som bare det. Digg å si, altså. Kvart artig med en sånn fertilizer i Minecraft. Men det jeg tenker å gjøre nå er å finne en gruve. Og så hopper vi ned i den, og så finner vi noen mineraler, egentlig, for jeg trenger litt mer iron, og det kunne vært artig å ha noen andre ting, noen redstone, og noe. Kanskje noe gull, kanskje noen diamanter, who really knows, jeg ønsker i alle fall å finne en gruve. Skal vi se, kanskje borte der noe? Nei, der er bare vann. Ok, yes, men vi får i alle fall stikk på eventyr, og så ser vi på hva vi har, og hva slags muligheter, og hva vi kan finne her. Så jeg håper jo selvsagt at det er noe greier som er her. Altså, jeg tenker jo at er det noen gruver som er her, så har det jo egentlig vært egentlig ganske perfekt. Jeg ser bare masse sånne her seagrass, eller kelp, eller hva man kaller det. Å, det er luft, det er luft, det er luft. Oh, Jesus Christ. Jeg må huske på at det er selvsagt luft, ass. Skal vi se. Jeg tror det er noen greier under her, ass. Se her, da. Her tror jeg det er noen greier. Hver som ser det under liv. Det er en ravin. Det er det. Og det er ganske kult. Men den er under vann. Altså, tenk sånn. Det har vært dødskult, i alle fall, å finne en gruve som vi kunne ha utforsket som er under vann. Her er noen små greier, i alle fall. Ikke noe imponerende. Kanskje vi kan ta og hoppe ned og se noen greier. Jeg tror det er en blindgata, ass. Eller kanskje ikke. Jo, det var det. Ah, god damn. Jeg hører at det er dyr her. Og jeg hørte jo så at det var en zombie. Da må det jo være noe som helst med lenger ned da. Tenker jo alle for deg da. Men vi må jo være et eller annet som vi har da. Hallo, vær snill, vær snill. Nå heter det flaggemus her, og det er en grotte. Det er en grotte. Jeg hører flaggemuset, og det er ikke noe måte på hva jeg hører her. Ja, se her da. I knew it, I knew it, I knew it. Vi fant en gruve. Konge. Å, nå er jeg gira. Her skal vi se. Allerede så blir vi servert iron. Det er jo digg, og ikke bare en liten bit iron liksom. Vi finner masse iron. Se her da. Kult tar av vinter, men egentlig altså jeg har en god del trær som vi kan lage charcoal. Men utover det så har jeg ikke så veldig mye durability på denne pickaxen heller. Oi. Her da. Den er grei. Øl er jo ingenting da. Det var litt rann i øl da. Litt så mye. Og her så er det blindvei. Ok. Ja, men den er rett, den er rett, den er rett. Vi kommer oss i alle fall videre. Vi skal ta med alt av iron og mineraler som vi finner her. Men en ting som er litt lei meg for, at det ser ut som det her ikke går nedover. Og det er fullt bra at det er en grotte som er veldig liten. Som også går til en blindvei. Vi får se. Det er så mye med seg på toppen her da. Her følte flaggemusen. Veldig, veldig bra. Da betyr at det er lengre her. Nope. Rent. Æsj, altså. 17 iron, det er jo ikke så mye. Men altså, jeg kødde ikke om jeg hørte en zombie. Var det en zombie her? Eller hva var greia? Ok, men jeg i alle fall har funnet litt
lite grann iron, og det er super happy for at jeg har funnet. Så vi tar og returnerer hjem, og så lager vi mer tools og får tak i mer mat, for jeg har egentlig ikke nok til å kunne være så veldig lenge ut og fighte zombier og hele pakka. Jeg har ikke nok tid og ressurser til det. Så havet, det er jo veldig, veldig stort, og det er veldig, veldig kult egentlig. Skal vi se, er det en gruve her også? Nei, det er liksom sånn alt bare skjer et hull, så jeg tenker bare sånn, åh, er det en gruve? Men det er jo ikke det. Men siden at havet er veldig stort, og jeg gikk egentlig mer eller mindre i en rett linje fra der jeg bodde, så tror jeg det, og jeg er egentlig ikke helt 100% sikker, men jeg tror i alle fall at hvis jeg lager meg en båt her nå, så kommer vi nok til å kunne klare å returnere hjem bare ved å sail hjem, egentlig. Så vi lager oss et kraftable, så nå blir det natt da, vet du. Yes, of course. Så lager vi oss en båt, og så kjører vi på, men bare kom oss hjem en gang. Let's go home! Der har vi en bio. Nei, glem det. Du skal ikke utover. Du skal ikke nærme meg. Men jeg husker jo at det var et chipsvrak, og det var en god del diverse ting som var her. Jeg tror kanskje ikke den her leder hjem helt tatt, ass. Jeg tror ikke det er mindre at det er på den innersving, og så drar vi hjem. Æsj, dessverre så gjør den ikke det. Jeg som hadde virkelig håpet på det, at den der skulle bare gå rett hjem. Ok, jeg får ta bare hoppe ut her, og så får vi bare ta og springe hjem. Det er ikke så veldig langt unna her, tror jeg. Skal se, der ser jeg, vet du. Der ser jeg det. Ai, det var nesten i alle fall, da. Det var nesten. Vi kunne jo utvide vannkanalen, og så laget jeg en liten vei kun for båt. Men, det var ikke så langt da. I alle fall, vi kommer oss veldig langt med den båten, og det er veldig kult. Det er veldig, veldig kult. Så da tar jeg bare og kaster inn iron ore som er her, og så kaster jeg inn alt det andre, det som jeg har her nå. Og så legger jeg meg sør, og så tar vi også avslutte episoden her. Og det har seriøst vært helt fantastisk med å lage episode 2 av Stormensøveren. Utrolig, utrolig kult. Så tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før, så snakkes vi. Alright, ha det godt da.